Lyden av en akustisk gitar, den fyller lufta. Og en skjelvende, nesten overjordisk stemme begynner å synge de første linjene av Halleluja. Og publikum, de holder pusten, trollbundne av den der rå følelsen i framføringen. Dette, det er Jeff Buckley på Shin A, den lille kaféen i New York, som ble hans springbrett til berømmelse. Musikkelskerne med Lars og Frode. Mitt navn er Frode, og det her er en minidokumentar fra podcasten Musikkelskerne, som jeg har i lag med Lars. I de ordinære episoderne så tar vi med oss hver vår liste basert på episodens tema, og så snakker vi om det. Men nå skal vi høre på historien om Jeff Buckley, en artist hvis korte, men strålende karriere, fortsatt, må vi kunne si, inspirere musikere og fans over hele verden. Jeffrey Scott Buckley ble født 17. november 1966 i Anaheim i California. Han var eneste barn av Mary Gibert, en pianist og cellist med blandet gresk, fransk, amerikansk og panamansk bakgrunn. Og Tim Buckley, en anerkjent folk- og jazzmusiker med irske aner. Jeffs forhold til sin biologiske far var nærmest ikke eksisterende, og Tim Buckley, han forlot familien før Jeff ble født, og de møttes faktisk bare en gang, da Jeff var 8 år gammel. Og bare noen måneder etter dette møtet, i 1975, så døde Tim Buckley av en overdose heroin, og han ble bare 28 år gammel. Jeff da, han vokste opp i Sør-Kalifornia med sin mor, og med stefaren sin, Ron Moorhead. Og i barndommen så gikk Jeff under navnet Scott Scotty Moorhead. Det var Ron Moorhead da, som introduserte Jeff for Led Zeppelins album, Physical Graffiti, og da var Jeff bare 12 år gammel. Og det var en opplevelse som fikk Jeff til å bestemme seg for å bli musiker. Og etter å ha fullført high school i 1984, så studerte Jeff ved Musicians Institute i Hollywood. De neste 6 årene så spilte han gitar, og han sang bakgrunnsvokal for flere band i ulike sjangre, fra jazz og reggae til roots, rock og heavy metal. I 1990 så flyttet Jeff til New York, hvor han begynte å utforske sin egen musikalske identitet. Og det var her han tok tilbake etternavnet Buckley, og ja, han begynte å konfrontere arven etter sin biologiske far. Buckley, han fant sitt kreative hjem i East Village, spesielt på den lille kaféen Shin A, hvor han begynte å opptre regelmessig. På den kaffen her så begynte han å eksperimentere med et bredt spekter av musikalske stiler og coverversjoner, noe som etter hvert fanget oppmerksomheten til både publikum og plateselskap. I 1993 så signerte Buckley med Columbia Records, og hans første utgivelse var EP-en Live at Shin A. Og etter det så begynte han å jobbe med sitt debutalbum Grace. Og Grace, det ble utgitt 23. august 1994. Grace, det markerte et betydelig skritt i Buckleys musikalske utvikling. Albumet viste en bredere musikalsk palett med strykarrangementer og ja, en mer fullstendig bandlyd, kan man si. Og det inneholdt 7 originale sanger og 3 coverversjoner. Og ikke minst inkludert hans nå ikoniske versjon av Leonard Cohens Halleluja. Dette
albumet, det visste Buckleys sin enestående vokale evner. Han hadde en stemme da, som spent over 4 oktaver, og han hadde et bemerkelsesverdig gitarspill. Og selv om Grace da ikke var en, det var ikke en umiddelbar kommersiell suksess, men det fikk etter hvert kritisk anerkjennelse, og det har jo, som vi nå vet, blitt hyllet som et av de beste albumene fra 1990-tallet. Etter utgivelsen av Grace, så kastet Buckley seg ut i et intenst turnéliv, og det vart nesten i 3 år. Og live-opptredenene var kjent for en voldsom intensitet, det var uforutsigbarhet, og det var en unik evne der til å fange publikum sin oppmerksomhet gjennom veldig kraftfulle og emosjonelle fremføringer. Buckley, han var kjent for å eksperimentere med sangene sine live, og han forlenget dem ofte, eller improviserte fram nye deler underveis. Og hans versjon av Halleluja kunne faktisk være opp til 10 minutter med Buckley da, som utforsket nye vokale territorier hver kveld. Det må ha vært ganske magisk å være til stede og høre, vil jeg tro. Noen av hans mest berømte live-opptredener ellers inkluderer Glastonbury-festivalen i 1995 og konserten på L'Olympia i Paris samme år. Dette opptredenene bidro til å spre rykte om Buckleys unike talent og til å bygge opp en sånn veldig dedikert fanbase. Og Jeff Buckleys personlige liv, det kan man si, var like komplekst og fascinerende som musikken hans. Han var jo kjent da, for å være en veldig intens og følsom person, og det kan vi jo høre i musikken. Og han ble ofte beskrevet som en gammel sjel av dem som kjente den best. Buckley, han hadde flere romantiske forhold gjennom årene, inkludert et forhold til Rebecca Moore, som også var musiker, og en artist fra New York. Hans forhold var ofte intens, ikke overraskende, og turbulent, heller ikke overraskende. Noe som kunne reflekteres i mange av sangene hans, spesielt i låter som Lover, You Should Have Come Over. En av Buckleys største utfordringer var jo det her med å definere sin egen identitet som artist, spesielt i lys av arven etter far sin. Og han uttrykte ofte frustrasjon over de her sammenligningene. Han sa blant annet, jeg er ikke min far, jeg er meg, og musikken min er min egen. Man kan jo bare forestille seg hvordan det var å bli hele tiden sammenlignet med far sin, når du hadde et unikt talent i egen kraft. Og så var det sånn da. Den 29. mai 1997 så drukna Jeff Buckley i Wolf River Harbor, som er en sidearm av Mississippi-elva i Memphis, Tennessee. Han ble bare 30 år gammel. Bakgrunnen var at Buckley, han var i Memphis for å jobbe på sitt andre album, My Sweetheart The Drunk, da ulykken skjedde. Buckley, han gikk ut i vattnet, fullt påkledd, mens han sang på Led Zeppelins Whole Lotta Love. Og det vet vi fordi vennen hans, Keith Foti, var på land mens det her skjedde. Men da Foti snudde seg bort et lite øyeblikk for å flytte på en radio, så forsvann Buckley under vattnet, og så ble den trukket ned av kjølvattnet fra en passerende båt. Maks uflaks. Til tross for sin korte karriere, så har Jeff Buckley etterlatt seg en betydelig musikalsk arv. Og albumet hans Grace, det fortsetter jo å inspirere nye generasjoner av musikere og fans. Og Buckleys versjon av Halleluja, det har jo blitt en av de mest kjente og elskede versjonene av Leonard Cohens klassiker, og det må være lov til å si at det er den beste versjonen av alle de 100 000 som er gitt ut. Mange artister har uttrykt sin beundring for Buckley. Vi kan inkludere Radiohead, Coldplay, Muse,
og Rufus Wainwright. Og vi kan glatt se at hans innflytelse, det høres i deres musikk og i vokalstilene. Posthumt så har flere av Buckleys innspillinger blitt utgitt, inkludert skisser til hans uferdige andre album, utgitt som Sketches for My Sweetheart The Drunk i 1998. Det er alltid noen plateselskap som har lyst til å tjene penger på dem som har gått bort. Jeff Buckleys liv, det var jo kort, men innflytelsen hans er langvarig. Og stemmen hans, som en gang ble beskrevet som ganske klisjéaktig, men nok helt korrekt, en engel som synger til deg i himmelen. Og stemmen hans, den fortsatte den, å resonere med lyttere over hele verden. For Jeff Buckley, han var egentlig mer enn bare en musiker. Han var en poet, han var en drømmer, og han var en gammel sjel som berørte millioner med kunsten sin. I ettertid. Arven hans lever videre i hver note, i hver tekst, og hjertet til alle som har blitt rørt av hans musikk. Og det inkluderer meg. Til denne minidokumentaren har vi researchet fakta og skrevet manus ved hjelp av Perplexity. Det skal være basert på troverdige kilder, men vi tar forbehold om enkelte faktafeil og blomstrette språk. Til slutt så minner vi om at du kan høre flere av disse minidokumentarene og de vanlige episodene, der Lars og jeg går gjennom hver vår liste basert på episodens tema, der du vanligvis hører podcast. Takk for at du hørte på. Vi høres.